vanlige svingete veier I norske veier. Det at han kommer med buss og tilhenger, så må jeg altså ligge 30 sekunder I motsatt kjørebane. Og da kan man bare spørre, ok, vet du om så veldig mange sletter som lange nok til at jeg kan ligge 30 sekunder I venstre felt? Det det finnes en av de på vei TV-en nå, Det klart at da det ikke så, da det ikke så fett. Det hvis du skal gjøre en lovlig god forbikjøring. Ja. Der hvor du har god avstand til de før du kjører forbi og under forbikjøringen og det meste. Ja. Det noe med det som de sier, som at vi må dele veien. Ja. Så det har jo hørt en reiseledekollega med som sykler mye. Ja. Som også tidligere politi, da, eller pensjonert politimann. Og han sier da at det noe med det bare gi et lite tutt også, for å si fra at her jeg. Ja. Men det forskjell på tutt og tut. Ja. Ja. Men bare for å si fra at her jeg, så det liksom litt måten man gjør det på, da. Ja. Men det lov å gi beskjed. Og det lov for syklister å ja. Hjelpe til. Jeg tenker egentlig skulle både bil og bussen utsynet med sånn hyggelig tut. Ja. Som sånn, hei, her veien. Ja. Ja. Det samme skulle jeg hatt på syklen når jeg forbi fotgjengere. Det egentlig bare ting at nå kommer. Mm. I stedet for hvis så legger du deg kanskje maks ut på siden, og så kjører du forbi det, og så hører du det der at de visker rett. Ja. Jeg må si 90% av syklister har ikke noe problem med. Nei. De som oppfører seg bra, og som spiller på lag, så det den, hvis det store sykkelfelt og sånt. Ja. Og jeg må si at jeg vil jo mye heller ha de I bredden enn I lengden. Det mye bedre hvis et felt på 20 stykker, hvis de heller ligger 2 I bredden og 10 I lengden, ja. Så det mye bedre enn man har alle 20 på en rekke. Ja. Jeg tenker at det må over I venstre kjørebane uansett. Ja. Så da betyr det liksom ikke så forferdelig mye om du må helt over eller halvveis over. Nei. Jeg blokkerer motsatt kjørebane uansett. Ja. Hvis det fører til at feltet kortere, ja. Så det mye bedre. Ja. Har jo de her kjedene som går. At du har utbytt. Det på en måte, innerste dada går alltid raskere. Det på en måte som ruller, du skal være ganske godt trent på å få til. Så veldig ofte blir det da at to stykker ligger foran I front, og så legger de seg ut til siden. Da kommer den tredje rekka. Tenker jeg, det mer tid å få til seg til. Ja, det har jeg gjort. Det jo nettopp det jeg sier at et felt med syklister, det betegnet som et kjøretøy eller individuelle kjøretøy? Ja. Og da sier noen folk at nei, vi jo individuelle. Altså, ja, men da var det dette med 3-sekundsregelen, da. Skal dere ha 3 sekunder mellom kjøretøy? Ja, nei, men vi er kanskje mer som et stort kjøretøy. Ja, men da har veitrafikkloven et...